Og da faktisk over til Trøndelagen. Vi skal opp til Hilmar Land, Hilmar Alexandersen. Og da var det en som het Øystein Myslo. Han lærte noen låter av Hilmar og spilte også en del med P.A. Røstad. Men han flytta til Oppdal. Og der lærte han bort mange av disse leikene. Og Bjørkås kvintett, som jeg nå får på scenen, de har lært seg mye av dette her da. Så vi skal høre vals etter Ola Særheim fra Spabu, og Reilender også. Og begge disse to låtene er lært bort, eller lært av, fra Øystein Myslo. Og hvem er vi har på scenen? Vi har nærmest oss her på trekkspill, Even Røyhjelm. Og vi har Knut Håvard Bjørkås på fele i midten, som seg hører og bør. Og sittende trekkspill har vi Svein Steinsrud, og på kontrabass Ole Morten Blankeborg og Kåre Vennevik har fått den store æren av å ta med seg gitar i dag. Så da tenker jeg bare at kanskje vi skal få lov til å få teste litt lyd, så er det bare å entre scenen og bli kvitt, nei ikke scenen, dansegulvet, og bli kvitt litt kilo. Så tenker jeg har gjort noe fornuftig i dag, alle sammen. God dans!